jeg si, I like you Mike. Når du tok av deg trusa, ble jeg stein og helt rusa. Du får meg til å trykke på mute. Ah, du er cute. Du visker til meg og sier at du er klar. Damn, kjenner at jeg blir helt rar. Mens du ligger ned på sanda og kjenner at det chiller. Prøv å få meg til å smile. Løper ned til sanda med solkrem i handa. Sola skinner på oss, oppløser kvinner. Bikini til vi weenie og sjansen på vranga. Jenta løper etter og er lettere forbanna. Hey, oh, la, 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 la. Hey, oh, la, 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 la. Velkommen til en helt ny serie her på min kanal. Og i dag, folkens, spiller vi Agarus som er første spillet. Denne serien her går ut på en liten challenge-serie. Det vil si at hvis ikke jeg klarer å vinne det spillet her, eller komme på en topp 10-plassering, løpet av tre sjanser, altså tre liv, så vil jeg da gjøre en utfordring. Og dagens utfordring da er at dere kommer til å spise hundemat dagen etter. Og for å se at jeg utfordrer, at jeg liksom gjennomfører det her, så må du da adde meg på Instagram min, som kommer nede i description her. Det er min Instagram, også kommer på kjernen nå. Det er da nydelig. Følg meg på Instagram, så får du da se meg spise hundemat hvis jeg ikke klarer det. Uansett, følg meg uansett hvis jeg klarer det ikke. Men den topp 10-plasseringen som jeg kommer inn på. Neste gang vi gjør denne serien da, så gjør vi et annet spill, så ser vi hvordan det går. Men det her er vel det vi skal gjøre. Vi får se hvordan den går. Så forhåpentligvis klarer jeg. Jeg har ikke lyst til å spise hundemat, så forhåpentligvis så klarer vi det. Men vi må hoppe rett inn det, så kjører vi. Så mye, jeg har bare en gjestebruker. Så, jeg skal ikke dø. Jeg har tre sjanser på meg til å gjennomføre det her. Du starter ganske bra av nå. Vi skaffer noe. Vi er gul. Det er akkurat min innlysfarge. Det er egentlig en stygg farge i seg selv. Gult er ikke kult, ikke sant? You know, så vi bare kommer oss opp på nå. Vi hunter oss fort, vi er på 17. plass. Vi ligger rundt 17. plass nå, så målet mitt her da er å holde meg unna fightene. Jeg vet at jeg kan skyte meg ut sånn der, med dobbelt V. Og jeg kan splitte meg, men det har ikke så gjort. Der vet du, her var det en skjæring, han skulle vekk fra. Så målet da, folkens, det er å holde seg unna folk, og så komme seg inn oppover. Så bare se hvordan vi gjør det. Kommer seg ned hit. La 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 la. Se på han stod der, vet du. Der må være førsteplassen, ja, det er det. Så vi får bare kjøre på her nå. Han der kan ikke drepe meg, ser det ut som. Jo, det kan det. Nei, det kan det ikke. De kommer til å fight hverandre, de. Så, her borte var det en sånn katt, den har lyst. Fy faen! Tilbake igjen, folkens. Så vi har en ny figur nå. Nå er vi blå. Det kan vi gjøre litt bedre her. Vi døde der i start. Vi får kanskje klare det her denne gangen. Som sagt, hvis du ikke fikk helt med på, så går vi selv inn på, da spiller jeg masse random spill, og jeg har tre sjanser til å vinne. Hvis jeg ikke klarer det, så må jeg gjøre en utfordring, og da er dagens utfordring å spise kattmat, eller hundemat, som jeg gjør på neste, som jeg gjør på Instagramen min i morgen, på min history der, så ja. Så tidlig, hadde vært dritkult hvis jeg kunne fått inn over 200 likes på denne videoen her, da blir det utrolig glad, og så skriv en kommentar på hvilket spill, fy! Kontroll, Daniel. Selvkontroll. Det er bare et spill. Jeg vil faen meg ikke spise hundemat. Ja, så jeg har ett nivå nå igjen. Jeg vet ikke hvor lange disse episodene blir, men 200 dager har betydd utrolig mye. Jeg må ikke dø nå, så jeg fikk litt vondt i hånden også. Så jeg må bare prøve så godt jeg kan nå å overleve. Vi må holde oss i kanten av mappet, tror jeg. Jeg har null venner. På. Det er første jeg har gått, siden jeg har ikke venner. Men det går sikkert helt fint, så får jeg komme oss oppover nå så fort som mulig. Og sånn. For å se hvordan det går. Og der var det folk. Så vi må prøve å sirkle oss litt inn på folk. Vi må prøve å lure dem, så vi må tricke dem. Sånn som han der nede nå har lyst til å gå for meg. Det har den også. Oi. Jeg har fått hikke, det er bra. Det er perfekt i en recording. Så for å komme oss oppover nå, kan jeg gå inn i den grønne ballen der. Det kan jeg, vet du. Så jeg ser som jeg er oppe etter å gjøre det nå, litt lenger borte her. Han der kan vi ta. Han kan vi ikke ta. Hvis jeg hunter han, så tenker jeg at da kommer han til å bli stor, før jeg blir stor. Og nå ser det som, ikke attack me, don't attack me, please. Det ser ut som jeg fight, men jeg holder meg unna. Sånne fights som det der er ikke bra for meg. Plutselig bare splitter de så uten at de tenker på å ta meg, så tar de meg. Men jeg er på 14. plass. Jeg er ikke langt unna å ta den challengen her. Jeg må bare opp til 10. plass, eller forbi 10. plass. Der vet du, han der kan jeg ta. Han der kan jeg ta. Kom da. Nei!
Nei, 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 nei. Nei, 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 nei. Nei, what? Hva skjedde nå? Nei, nei. Sånn. Jeg vil inn i meg, jeg vil inn i hverandre igjen. Nei, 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 ei, ei, ei. Come on, come on, come on. Come on! Nei! Hva er det jeg gjør? Hva er det jeg gjør? Jeg er så nubb. Ok, kom igjen, kom igjen. Da kommer liksom noe høymusikk i bakgrunnen nå, for å få litt sånn intens, hvis jeg hunter den andre her. Så kom igjen, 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 kom igjen. Come on, come on, come on! Det gikk ikke så bra det der. Åh, åh, åh ja, åh ja, åh ja, åh ja. Come on, come on, come on, come on! Nei, ja, ja, ja! Ja! Vi var på 10. plass! Vi er på 10. plass, folkens. Vi er på 10. plass. Jeg må komme over en topp 10-plassering. Jeg er på 9. plass! Ja! Ja, jeg klarte den! Jeg klarte den! Jeg klarte det, jeg er på 9. plass. Jeg klarte utfordringen. Fy faen. Jeg klarte det. Jeg klarte utfordringen. Yes! Så folkens, det ser ut som jeg klarte det her. Da må jeg bare spille ut det til jeg dør. Jeg er på 7. plass allerede. Hvor stor kan jeg egentlig bli? Der borte her var den du. Han der kan vi ta ut. Hvis jeg bare kommer mot de folk her nå. Og så bare... Nei, nei, nei! Ja, folkens, sånn gikk det. Sånn gikk det. Vi klarte denne challengen her. Det var 3 forsøk. Vi kom oss inn på en topp 10-plassering. Så jeg kommer dessverre ikke til å spise hundemat nå på Instagram. Men til neste episode, folkens, til hvilket som helst spill jeg skal spille neste gang. 3 forsøk på hvert spill til å komme inn. Enten vinner dere, kommer jeg på sånn plasserings- og sånn plasseringsspill. Så det vil si at neste spill, folkens, så må dere da kommentere her nede hvilken spil jeg skal spille, og hva jeg skal gjøre hvis jeg ikke klarer det. Så ser dere i neste video, folkens. Hvis dere kjenner en like igjen, abonner hvis dere ikke har gjort det, så ses dere, folkens. Jeg er på ferie nå, 3. august. Da er jeg på ferie og sånt, så det blir litt sånn kult. Så ser dere igjen da. Ha det, folkens. Peace out. Og jeg skal ha en livestream på min Instagram-bruker, og på Cecilies Instagram-bruker, så gjerne følg dem. Så får dere da se livestream med oss to sammen, hvor vi da skal gjøre noe sånn kjernes, eller spise noe rart, eller hva enn som skjer. Så det skal først skje. Så ser dere igjen da, folkens. Snakkes, ha en hjertelig god dag videre, og kos dere i sommer. Peace out.